Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til East Coast Hills. I dag er det episode 1. Nå er vi inne i gamet. Vi har kvittet oss med en hel haug med problem. Jeg hadde en liten update i går. Fortalte ikke om problemer og hvordan som har vært. Så jeg har funnet den som var synderen. Dette er veldig vanskelig å uttale, men han heter i hvert fall Mastchico Gaspardo Packheiten ifra Angry Bear Modding. Den var det som ga meg problemet. Det er en form for sprayer som du har tanker på traktoren og litt og kort. Den gjorde til det at alle, altså når jeg startet opp spillet mitt, så klarte jeg ikke spillet laste. Det er save av utstyret da, altså traktor og slekk. Så etter jeg fikk fjernet den, så var problemet heldigvis over. Så hvis de kan ha den, hvis de kan ha den i modpakka deres, at du har lastet den i, så råder jeg de kan ta fjerne den nå for øyeblikket. Fordi at den vil bare lage problemer for de kan. Så søk, jeg skal legge ut i feltet etterpå. Så kan de ikke lese ordentlige uttalelsen på det der, så de kan finne rettikt. Og så skal jeg selvsagt dele navnet på Facebook med i løpet av dagen. Så blir de kan kvitte problemet. Det var i hvert fall forferdelig huggebry for meg, for at jeg slettet mange mod som jeg faktisk ikke hadde behøvd å slette, så jeg måtte installere at, og ja, det gikk med ganske mange timer på å finne ut av dette der. På grunn til at når jeg prøvde å søke opp erroren, så ja, da, jeg fant ikke ut hvor den erroren innebar en gang når jeg prøvde å søke den opp og finne den i Google Chrome, og det, ja, det ble bare sur alt sammen, så, men da vet jeg hva det er. Så da skal vi gjøre oss ferdig med det problemet. Dere kan få navnet i feltet under her, og så er det Facebook senere i dag, og da er det bare å lese, og da finner du rette modden, sletten, bikvitten for øyeblikket i hvert fall. Det vi skal gjøre i dag, jeg har kjøpt T15, så har jeg sett på plog, det er litt med. Her er det jo dette mappet vi skal kjøre litt norsk stil. Så du kan se sikkert penger at den er litt forskjellig fra sist, men det som er nå at jeg hadde inn samme summen som jeg startet opp med, men sist så fikk jeg ikke selt utstyret mitt, fordi at det var jo borte. Så derfor så har jeg selt det vi startet med her, som jeg startet på scratch. Jeg synes det er så veldig mye bedre. Så jeg har fått veldig mange tilbakemeldinger om hvor vi skal gå for når det gjelder traktor. Og, altså, nå laster ikke jeg ned, utenfor. Så det blir de som er inne her i gamet. Så det jeg tenkte vi i hvert fall kan ha inn, at vi kan ha inn en Massey til et eller annet slag. Skal vi se om vi finner at den her, jeg fikk med at noen ville se gammel Valtra, noen ville fortsette å se Seton, altså den gamle, den krystallen. Så jeg tror det at det vi kan i hvert fall gå for, jeg har mye gammel Seton her altså. Det er noe her og noe der, disse her er jo, du ser jo da at de er godt brukte. Men vi må ha noe som er litt sterk traktor, og kan gjøre litt, fordi at ja, vi trenger effekten. Fordi at her skal vi jo spille med, som sagt, og eldre traktorer, og nå kan vi ikke bare buse oss og kjøpe en Fendt på 600-700 hester. Så vi må planlegge litt deretter. Jeg tenkte denne her kunne vært morsomt å ha inn. Dette er jo en 240, men han minner meg veldig om den gamle Massin 35 gullfisk. Så her tenkte jeg at vi skal ha den. Skal vi se. Disc brakes, drum brakes. Møtek deg. Skal vi se. Nero, standard, wide. Møtek standard der. Fenders. Shell type. Rollbar, cabin, flat top. Vi går for den, for det er jo litt slik som den gamle var. EU hitch, pickup hitch, swing, mutek den. Enkelt og greit. Da har vi en gammel Massey. Skal vi se her. Skal vi gå bort og ta en liten titt.
Der går man. Dette synes jeg morsomt. Dette slik god gammeldags doning. Denne her skal nok få sitt å drive med. Vi skal bruke den litt med slik småarbeid, litt histen og pisten. Det er ikke det at dette er kjent å være mye brukt, men han blir brukt. Skal vi høre på dur og litt diverse? Sånn. Han var forholdsvis stille, den traktoren her, altså. Men, vi skal ikke kjøre en tom. Det vi med må ha ved siden da, skal vi se. Jeg lurer på om den der klarer å dra den silo-kingen i. Fordi at jeg spurte ikke han med. Jeg sa jo det at vi skal ha kyr her. Så lurte jeg på hvor er det de kan eventuelt vil se ved siden av kyr. Og det de kan egentlig alle var exospøtta der faktisk. Det de kan være skjønt enige om alle mann var det at de kan ville se sau. Fordi at sau har vært veldig lite. Så må vi se. Blir dette dumt, tror du? Oi. ja, ja. Klarer han å dra nå? Og det var tungt. Ja, nei, men han... dette her så fryktelig dumt ut, men han skal få lov til å gå med det. Enkelt og greit. Ja, så det blir kyr og sau. Så vi må ta oss og planlegge litt innenfor akkurat det der er der. Så må vi se. Sånn. Så skal vi ha en traktor til. Jeg tenkte på en, jeg sa det jo med, mulig å ha i hvert fall en som har en eller annen form for ganske grei motoreffekt som kan passe inn. Det jeg tenkte på da er vel egentlig Ford. Jeg vet det går en del slike, ikke ta den TW25 da, men jeg har jo ikke noe annet typebetegnelse som jeg kan bruke, så det må egentlig bli en sleka inn. For jeg tror det var denne her, hvis vi går opp på T35, så her med 187 hester. Hvis vi går tilbake, så skal vi gå tur ned på Seitoren. Den har jo da den der 12.045 turboen, da er den på 130. Så til deg to, så er det jo da Forden som har mest effekt. Så hvis vi setter opp den uten Mudguards der, wheel setup. Jeg tror vi går for default. Dark Grey Grill without beacons. Nei, det kan vi ikke. Left, right, dual. Kanskje vi skal gå for bare left? Vi gjør det med. Det man kan spare på, sparer man på. Enkelt og greit. Sånn. Skal man ha inn den. Dette er jo en traktor som det så de kan med noen, at det er jo ikke mulighet for lastapparat i det hele taket. Hengeren som man skal kjøre på den. Jeg lurer litt på. Kanskje man skal gå for den der 14,5 tonn? Eller, ja, jeg tror faktisk vi går for den der. For den der er veldig grei. Jeg tror vi går for wide tires på den. Han ser litt mer rålet ut med det. Sånn. Nå tror jeg da at vi egentlig har kommet greit i gang når det gjelder traktorer. Vi skal ha en til, altså. Fordi at vi har med den, og så har vi Fenton. Denne der vesle minitassen blir jo ikke noe vi kjente å bruke til slik stort. Så derfor så tenkte jeg da at ja, vi skal ha en egen tape. Her med er det isekontroll. Jeg liker den traktoren her. Oi. Den brukte jagge med lyd, holdt jeg på å si. Det var fælt på den støya. Jeg huksa ikke det fra Altenstein. Men jeg kom på det nå, når jeg startet den og hørte dette her, så kom jeg på det at ja, dette er en bråkemaker. Så det tror vi gjør at Forden skal få lov til å følge Fenton, og så skal Fenton få lov til å følge Massin, tror jeg. Jeg tror det er greit at vi kjører den selv. For den er såpass, ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Nå er den vel egentlig en veldig fjasete traktor. Sånn.
Da tror jeg vi skal ta oss og kanskje vi skal kjøre ned litt nå. Fordi at slik at vi ikke får for mye utstyr på en og samme plassen. Får vi bare se hvordan dette her vil bære i veien. Jeg er litt usikker, men dette finner vi ut. Får vi kjørt det ned, så slipper vi at det blir for mye utstyr på en plass her. Sånn. Det var han på plass. Så kan vi få på her. Denne her har kun innvendig IC-kontroll. Det er ikke noe slik utvendig sak på den. Så derfor så får de kjøpe den døra opp igjen utenpå. Der var det ei frøken som skal kjøre i dag, så vi. Da skal vi fokus ned på gården. Skal vi se her. Ja, vi har brukt allerede 10 minutter bare på å komme hit, så ja. Jeg må ha opp minimappet. Jeg er ikke helt 110% kjent der ennå. Der kommer vel på, håper jeg. Jeg gjør det. Det var bra. Skal vi se det blir inni her. Han var litt flott, denne traktoren her. Gammel, nostalgisk traktor. Hvor fort går den da, tror du? Oi, oi, oi. Han får i hvert fall pressa seg sjøl og turta den nedover her, da. Han går i 30. Men det er det som er litt når du kjører traktor ut av hytta, i hvert fall i virkeligheten. Så det virker til å gå så fryktelig mye fortere. Jeg husker jeg har kjørt mye 35 gullfisk. Jeg har hatt en sjøl en gang før i verden. Og jeg syns det var en underholdende traktor å kjøre. Som jeg sa, kjøre ut av hytte og slike ting. Så når du sitter åpen for omgivelsene, så virker det som at det går noe så fryktelig fort. Så nei, han skal bli morsom å ha i flåta. Det er jo ikke det at han kommer til å bli brukt slik overraskende mye, men ja, det er bare mest for moro. Nå skal vi komme oss opp på gården. Det er jo litt teit den bakken her nå, da, fordi at dette her kommer til å bli tungt. Jeg kommer på tur og rekke. Det er bra. Men jeg var veldig overraska over lyden på den. Det var ikke slik at jeg må dempe den til de grader. Oi. Tulla du med meg nå? Skal vi ikke klare bakken? Den skal da gå akkurat. Det ser ut til å gå akkurat. Ja, som du ser, denne skal ikke bli brukt i det meste. Jeg skal ta resten av kjøringa og skli ned og se oss med et sekund. Sånn. Det ble litt arbeid rundt den laggen der, gitt. Men det ordnet seg. Da har vi fått kjøpt mesteparten av det vi trenger. Så nå har vi med oss rundballepresset, og så kjøpte jeg meg en liten kunstgjødselspreder. Den hovedsaken med den tenkte jeg at jeg skal ha bruke på den der massen. Så slik at vi har litt diverse den kan få lov til å gå med. Og så har jeg kjøpt noe forgive. Jeg glemte til at den Forden ikke hadde fronthydraulikk. Så derfor så den står igjen oppe der, så den må vi opp igjen etter, da. Men nå begynner maskinryflåta vår egentlig å komme seg ganske brukbart. Vi begynner nemlig egentlig det vi trenger. Vi trenger jo såmaskin med, da. Men jeg er litt usikker på hvor jeg skal gå for der. Nå har jeg tatt en liten kultivator pga. at det er jo ikke normalt her i Norge med større kultivatorer, da, kan du si. Så altså her. Så det Det jeg tenkte at da kanskje vi ikke skal kjøre noe slik overdimensjonert såmaskin heller. Så vi skal nå i hvert fall ha ordna det. Ja, slåmaskin uten ser du jo på 15. Og så tok jeg den massipressa her. Den med litt av eldre kaliber. Men det er jo med mining, da. For da forholder vi oss til dette å være litt norske. Så jeg tror dette her skal bli veldig bra. Nå ser dette her ut til å være en grei oppstart. Vi har kommet godt i gang med utstyr. Det som skjer nå på neste episode, at da,
Så har jeg gjort ferdig så å si mesteparten på maskineriflåta, sånn at nå er jeg klare til ordentlig oppstart. For ordentlig oppstart er jo da ja, kjøpe dyr. Det er mye som står på agendaen fremover nå de nærmeste dagene, som ikke er ordentlig i gang og har et let's play som jeg kan forholde oss godt til. Jeg skal nå ta i betraktning med antall dyr til kyr. Sau i Norge er jo mer til deg enn det er kyr. Så jeg tror vi skal klare oss med en, si, 20-25 kyr. Og så kan vi ta en 60-70 sau. Jeg tror det blir veldig fornuftig. Sånn, skal vi se. Man må bare få stoppet, så tullebokkatten som kommer bak oss. 15 kommer, og den stoppet flott. Det er bra. Ja, vi får vente på han der Forden. For hvis jeg trykker stopp her nå, så stopper han oppi der. Her kommer han. Sånn ja, flott. Sånn. Da skal vi bare få parkert under litt randet her. Det siste jeg skal gjøre før vi avrunder da, er det at jeg reiser opp og så henter den der fôrgiva vår som står oppe. Den skal jeg ta så faktisk reise opp og så hente med masin, så jeg skal kjøre opp offscreen, og så når jeg har kommet opp og fått hekta på den, så kan vi ta oss og kjøre ned med den onscreen da. Vi må så ta med den. Kunstgjesselspreder og slik kan få stå på den siden her. Der. Så skal vi ta bare få parkert setoren. Vi trenger ikke han her nå i dag uansett, så da er det greit å bare få deg unngå. Jeg skal med prøve på å forholde meg til å parkere mesteparten til utstyret innom hus. Slik at det er borte, så det ikke står en hel haug med traktor og utstyr og rett og slett, ja, flyt da, for å si det mildt. Sånn. Han hører den der Forden i bakgrunnen, altså. Det er en forferdelig kraftplugg til en traktor. Men jeg liker den. Du hører turbosus, og det eneste som kunne ha vært da, er da at han kunne ha vært hakket raskere. Men det går bra. Meget bra. Der. Ta med den, så skal vi ta til den på fronten. Så kan jeg få parkert 15, og så er det da bare dette verslet som henger opp på Forden da. Skal vi se her. Sånn. Den er ganske fin å se på egentlig, den setoren der. Fornuftig traktor. Jeg har faktisk kjørt en av disse der, litt, og jeg synes det var, altså nå er det jo, det var jo ikke akkurat så lydstille og komfortmessig, men ellers så var traktoren veldig flott. Sånn. Det er synd at han ikke har utvendig trigger på den der Forden, altså. For nå har alle de andre traktorene det. Det er kun den som man ikke kan øfne døren utenfor. Men det er ingen fare. Jeg skal ha sett litt på den. Om jeg har trykt noe feil, at det faktisk er som kan ha fronthydraulikk på den. For det kan være at jeg har trykt feil på attachment på traktoren. For er det det, så skal vi gjøre om på den. For det er kjekt å ha fronthydraulikk til, ja, Lødd, og han hadde jo vært genial også brukt til slåmaskinen, denne traktoren her. Sånn. Oi. Der. Der var den tå. Skal vi parkere denne med, så har vi fått parkert flåta. Da er det bare å vente på kode, ikke han vil ha i det siste traktor, og så skal vi få inn den, så er maskineriparken vår komplett. Da skal jeg springe bort til massen. Jeg skal som sagt kjøre opp offscreen, og så når jeg kommer opp så kan vi ta litt til siste kjøring i onscreen. Så da ses vi om et sekund. Sånn, da har vi fått på fôrgiva. Egentlig passelig opp den traktoren her. Ikke for stor og ikke for liten.
Han er jo litt liten da på så der andre, men jeg tenkte da at vi må jo ha litt rande bruk på den her, så han skal få ta slike små oppgaver som sagt. Gå litt med den der mini-gjødselsprayeren og egentlig bare, ja, for å kalle det rett ut kosearbeid. En ting jeg er litt usikker på, som jeg ikke sjekket ut, er hvor mange hester det faktisk er innen traktoren her. Fordi at jeg merket det nå når jeg kjørte opp hit, skulle ta den vesle bakken, så han dett noe voldsomt i fart. Så det er ikke sikkert at han kjente bare så veldig anvendelig for oss. Så er det slik, så antisolut med å ha han som slik, bare som sagt, småtteri, bare stå han. Og så må vi kjøpe seg en litt større en, da kanskje til 6-serien massig. Med hytte og slik da, som vi får se. Men når vi skal ta første slottet her, og vi skal ha turfor, så skal vi kjøre over og slå ned, og så skal vi teste ut og bare se om denne her er noe som klarer å dra den foriva, for en det. Så han, kan det nok hende da at han har en liten lysende fremtid her på gården vår. Så det skal bli morosomt å se. Nå dagen har gått noe fryktelig med. Begynner å bli kveld, sol har sett seg. Så når vi kommer bort på gården nå, så da er det, tror jeg da, at vi bare sier at det er bra for i dag. Nå har jo ting med fungert som det skal. Det har vært godt, for nå det har vært så mye bekymring i disse siste dagene. Så det har liksom vært, hva er det som har skjedd? Har jeg ødelagt noen maskinvare? Ja, det er mye slik faktorer bak dette der, men dette er jo med disse moddaten, så kan de jo lage det kan jo lage de mest merkeligeste problem. Det står jo med inne på den der modhub-siden at du laster jo ned og bruker mods på eget ansvar. Så det er liksom ja, det er ikke skrevet noe sted at laster du ned her hos oss, så er du trygg, holdt jeg på å si. Men det har jeg jo sagt ifra om før med, så du, altså alle gjør det jo på egen risiko da. Så nå, men i hvert fall det, nå fant dere ut dette der at det er jo enkelte som blir lagt ut som faktisk har store bugs. Slik som den som jeg fortalte ikke om i fysen til episoden. Den var jo, bærte jo faktisk et bug som var, ja, den var veldig krevende å finne ut. Så gutten fant utordet i hvert fall. Så det er bra. Nå er vi så gutt som bortatt. Jeg har ikke testet lyset på den her. Skal vi se. Det er ikke fullt lys på den. Men det var da helt innenfor. Skal vi se her. Ja, helt greit. Dette tror jeg også, det er jo dette der jeg sier med at vi kjører jo ikke på natterstiden uansett. Så det har ikke noe å si. Autosaven har vært litt utpregende i dag. Han har virkelig sett sine spor når han har vært ute og savet. Men jeg leste da at det kommer en update på den snart da, som skal gjøre til det at han ikke tar noe til prosessen i maskinen. Og da vil disse der, som de ikke så nå, disse der hakka der vil bli borte. Da slipper de ikke han å se da i kort 50 minutter. Så kan vi bare få kjørt maskinen til plass. Jeg lurer på, jeg tror vi skal sette han der den for i vei. Så er vi liksom, har vi det line opp, alt så er. Skal vi se. Pass opp ikke sette han før ned med meg da. Sånn. Jeg synes det var fryktelig morsomt å kjøre denne vesle maskinen i dag. Dette er likte. Det var liksom, det var kremen på iskaka. Det var en tøff liten sak. Skal vi se. Sånn. Da har vi fått kjørt fra oss for i dag. Vi har fått kjøpt mye utstyr. Vi startet jo bare med 15, som har kommet langt. Vi begynner å kunne nemme oss faktisk en oppstart. Det er positivt, altså. Så da ser dere om det, at da er det i hvert fall i orden, og vi er tilbake satt i gode gamle gjenge. Husk på å se over hva jeg hadde imot, sier for hva du vil den siste traktoren skal være. Ha i bakhugget at vi skal være en norsk bonde, med ikke så store midler som vi har nå da. Det skal ordnes opp i.
Så da tror jeg bare at vi sier det slik at frem til i morgen, for da er det jo syndagsmått tilbake satt. Får vi se hva jeg har på lur denne gangen. Og så er det da tilbake satt på Dusty Cove på mandagen. Og så er vi tilbake satt her på East Coast Hills om tirsdag. Så frem til da så sier jeg takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!